Babes on the Bus is 25 single women who has given up on the superficial urban lifestyle and have decided to look for real love in the countryside. For 10 weeks, they will travel the country by bus, visiting 10 small communities. Natalie Gruzleski takes 12 city girls on a love quest like no other. Please welcome our Margaret River Boys. Covering thousands of breathtaking kilometres right across Australia. Looking for true love in all the right towns. I think all of us copped a good look. Tjena morsch og velkommen til Never Ever Try This at Home. Herzlich willkommen zur ersten Folge von Nicht Nachmachen. Kort sagt, det blir dumt og farligt. Har jeg ikke gjort det, man. I dag skal vi piske krem. Mye krem. Oh. Det her er absolut ikke tilrådigt. Wie viel Wasser passt in ein Wasserbett? Ich will das nicht! I kveldens avsnitt så prøver vi gammeldags återvinning. Und warum man in Ballons kein Propangas füllen sollte? Happy Birthday to you! Sofie 15 år og bor sammen med familien sin på Høyemal i Oslo. Hennes hovedinteresser cheerleading, klær, sminke og shopping. Det er 80 000 kroner. Fantastisk, jeg synes det. Ja. Sånn. Kan du... Nå, nå, kan du... Sånn er du. Men så er du 20. Og så er der Silvia selv på 13 år. Der er 40.000 kroner i kufferten. Velkommen til denne lille timen om eksport av norske TV-produkter. Jeg satt og tenkte tidligere i dag. Jeg husker tilbake sånn på, en gang på midten av 80-tallet, 84-85, så var norsk musikkbransje, norsk media og alle som var interessert i musikk overbevist om at på grunn av at den hadde fått en nummer én hit med A-ha i USA, så lå verden for Norges føtte. En skulle føde nye ABBA, en skulle lage verdens største popindustri, en skulle dominere verden fullstendig på det musikalske. Det tok en sånn cirka 25 år før Stargate kom og gjorde det som en håpte at den skulle gjøre i på midten av 80-tallet etter A-ha. Men det vi skal prøve å finne ut av i dag er litt sånn, hvor ligger norsk eksport akkurat nå, men hva er det som funker i dag? Hva er det som skjer? Forhåpentligvis få vært med litt bak i kulissene med disse tre herremennene som til daglig på forskjellig vis jobber med å eksportere, selge og profilere norsk TV i utlandet. Men bare sånn for å sjekke litt, altså, dere jobber jo egentlig alle tre på litt forskjellige nivåer med eksport. Bare ta en kjapp runde da på hva rollene er og hvordan en jobber ut. Espen Huseby først. Ja, jeg representerer da Nordic World, som er et, vi kaller det i verdenssammenheng, i hvert fall et lite selskap, eiet av TV2 og TV4. Vi representerer da i tillegg til det ferdige programmer, for det meste da fakta-programmer på NRK. I tillegg da til en rekke uavhengige produksjonsselskaper i hele Norden. Dette er da noe vi driver med selvfølgelig på heltid, bare å distribuere. Vi eier ingenting annet enn distribusjonsretten. Vi ønsker å være uavhengig av produksjon på den måten. Det gjelder da ferdigprogrammer, både innenfor fakta og underholdning. Det gjelder drama. Det gjelder dramarettigheter, altså manusrettigheter. Og det gjelder non-scripted, eller også da underholdningsformater og ideer. Rune?
NRK? NRK, ja. Programsjef i NRK i Bergen, NRK Hordaland. Og nå det jo DRG i London, Digital Rights Group, som har altså måtte distribuere NRK sine format. Så på en måte den salgsbiten, det blir formatene og de ferdigprogrammene som hører til det, det det som gjør på en av NRK, og så det jo på en måte i tett samarbeid med oss. Da selvsagt i forhold til konsultasjon og sånt. Og innsalg, hvor sakte det kan det gå? Nettopp. Vi må alltid dra den ned. Og så, det kan vi komme mer tilbake til senere, men også, og de selger jo mange format på en NRK, egen katalog, faktisk egen NRK-katalog. Med Teenage Boss som ble vist her, som er produsert i 8 land, og Ikke Rett Hjemme som er produsert i 7, eller vel? Og Prosjekt Perfekt som faktisk nå er i ferd med å sette i gang produksjon i Ukraina og alle plasser. Det er jo en aktuell produksjon på grunn av Gullruten i kveld, men det er da DRG som gjør det på en av oss, og så er det en ting, og så er det på en måte den der, hva skal jeg si, bøssen, eller den der, altså omtale, profilering av spesielt sakte TV, da, som har vært, som bare har, hva skal jeg si, tatt ganske bra av, helt av seg selv. Mm. Anders? Du, jeg driver mitt eget produksjonsselskap, som heter Viafilm. Det har jeg gjort en god stund. Jeg produserer både TV-serier og spillfilm. Sammen med kameratene så produserte jeg en tv-serie som heter Dag. Og akkurat i dag så er jeg innledd av Rubicon TV og jeg produserer Lillehammer sesong 2 og nå sesong 3. Som er midt oppi. Espen, du har jobbet med salg av en av de gryende suksessene, altså Mammon. Kan du fortelle litt om altså, hva er statusen på Mammon i dag og hva er det som har blitt gjort i den prosessen for og få altså for å få den ut, for den ble vel også solgt rett og slett før den hadde hatt premiere i Norge. Det stemmer. Det er da vi hadde da den gangen rettighetene til å selge den ferdige norske originalserien, ikke formatet. Så det solgte vi da til en rekke land før den gikk opp på NRK. Det er riktig. Og det er vel kanskje noe av det vi mener vi har begynt å bli flinke til, og det er å skape den nødvendige hypen og bøssen lang tid før ting egentlig blir noe av. Ja, hvordan gjorde dere da? Sånn spesifikt, hvordan klarte dere å få folk hukka på Mammon før det var sluttet det scene? Det er en god blanding av direkte kontakt med potensielle innkjøpere, det vil si de TV-kanalene rundt i verden, god PR, gode PR-agenter rundt i verden, Altså norske, knytter dere da opp mot? Nei, vi bruker utenlandske PR-agenter. Det sitter mye av i London, som tar seg av fagpressen rundt i verden. Og den er svært viktig for oss, dette med fagpress og få artikler inn der. Og vi bruker jo en del penger på normal betalt markedsføring som annonser og andre ting. Og så er det litt med timing. Når starter vi? Kan du si, og markedsføre, snakke om prosjektet. Noen ganger så har vi gjort det litt vel tidlig, for det hender jo, det kan vel produsentene svare for, at ting ikke helt går på skinner i forhold til når den skal være ferdig, og så videre. Så her er det timing er essensielt. Men har du noe sånn spesifikt øyeblikk der dere skjønte at dere hadde truffet riktig med bøssen med Mammon, altså at dere hadde skapt det som skulle til for å få solgt det? Vi forstod vel det i fjor høst, altså i oktober på VIP-konf, så hadde vi den med oss selvfølgelig, og kjørte den fram som en av de store tingene vi hadde med oss. Og vi merker det når vi sitter med innkjøperne. For det som sikkert mange av dere vet, så er jo MIP.com og MIP.tv en markedsplass som er svært viktig for oss to ganger i året. Og det er jo liksom en, hva skal jeg si for noe, en litt avansert måte for måte speed dating. Vi sitter jo en halvtime med hver innkjøper, og det er jo begrenset av hva vi klarer å snakke om og pitche på en halvtime. Så vi må jo vite en del om hva innkjøperne er på jakt etter på forhånd, hvilken type program de vanligvis kjøper. Men når vi da la fram Mammon, kom i gang med pitchen på den, så var det svært enkelt. De kjøpte argumentene våre og ville se og komme raskt tilbake. Det vil si
raskere enn normalt sett I etterkant av messen. Hvor masse betyder det at skandinavisk og nordisk krim veldig I vinden for tio med altså broen, forbrytelsen? Så, følte dere at, eller var det et viktig argument for folk at de trodde at de kjøpte den nye broen? Nei, det må jeg si. Vi forsøker jo ikke å selge hverken det ene eller andre som har vært en suksess. Men vi skal jo ikke legge skjul på at våre danske og svenske brødre og søsken har gått opp den løypa ettertrykkelig for oss her I Norden med sine suksesser, med The Killing, med Broen, med Borgen, med Wallander og så videre. Så det klart vi rider litt på den bølgen vi her I Norge med ved og viten. Men det vi kommer med kan stå helt alene som en del av det man da litt sånn floskelmessig etter min mening kaller da Nordic Noir for det jo ikke alt av det som kommer herfra som noir men det vi kommer med herfra av gode historier å fortelle det aksepteres veldig og I tråd med den nordiske tanken Anders? Nei, altså, det kan jeg si. Altså, jeg vet ikke hvem som sitter I salen her I dag, og det, noen av dere vet jo kanskje mye om det her fra før, kanskje mer enn det vi gjør også. Så vi kan ikke gjøre noe annet enn å fortelle vår egen historie. Men det som veldig spennende I Skandinavia I dag, som jeg ser bare både med Dag og Lillehammer, jo at de ser jo veldig til Skandinavia av en eneste grunn, som min påstand, og det jo fordi at her har vi fremdeles en liten øy som har kreativ frihet. Og jeg tror den dagen... Fordi vi blir jo aldri bedre enn det vi lager. Så hvis vi lager noe som Altså først og fremst når man, sånn som Lillehammer da, og Dag, bare for å ta to prosjekter som med, så har vi jo utrolig spennende manusfattere og regissører, og noen I begge deler, som genuint helt fantastiske mennesker som lager ting som alle andre vil se. Og som på en måte jeg liker kanskje ikke sånne ord, sånn nyskapning og sånn, men det liksom, det noe folk vil se, det noe som annerledes. Og hvis vi fortsetter å lage det, så tror jeg fremdeles at folk vil titte på oss, men jeg tror på en måte at hele hemmeligheten rett og slett fordi at TV-kanalene I Norge fremdeles gir oss, og kanskje også I Skandinavia, gir oss den friheten vi til å lage de tingene her, fordi vi ganske teknisk ganske sterke I forhold til mange andre land også. Så det tror jeg liksom en av hovedgrunnene til at folk... Ja, det derfor sånn som Netflix og amerikanske interessenter trigger på Lillehammer opprinnelig? Altså, nå var ikke jeg med på Lillehammer, jeg gjorde jo ikke sesong 1, så jeg var jo liksom ikke med fra starten på Lillehammer, men det klart at Anna Eilif, da, som showrunnere som skriver Lillehammer, når de da liksom en eller annen gang hadde den ideen I Rubicon, og hadde lyst til å ha med seg Steven, liksom, de fikk en eller annen idé om at Steven var riktig mann, liksom, og dro til Bergen med en baby som de ikke fikk barnevakt på, kom inn til Steven med en baby på arma, og hadde liksom 20 minutter til en eller annen stjerne som de har hørt om, som de har et forhold til Sopranos og Bruce Springsteen, så tror jeg liksom den der norske naiviteten da, og uskyldigheten, ikke sant? Legg alle dere business-greia unna liksom. Her skal det ammes. Ja, det skal ammes. Ja, men det liksom den der, og jeg tror liksom Steven den gangen, fordi det må jo sies, hvorfor skulle Steven si ja til et sånn lite filleland langt oppe I Europa liksom? Mm. Men det jo fordi at Steven også, fordi de to, har en genuin, fantastisk idé som Steven trigger på, og har man da teft nok og tar den sjansen å hoppe sammen, for det må man jo. Mm. For hvis ikke så, hvis vi begynner liksom hvis det for mange som skal mene noe om de der ideene våre, så blir vi liksom utvannet. Mens vi har den der friheten til å virkelig gjøre det og stå på og ha liksom troa da, og ikke begrense oss selv. Og det liksom sånn, det her jo sånne klisjeer som alltid sier, ja, ja, og liksom, du må ha troa på deg selv og gjøre alt, men det liksom mye mer sånn, jeg tror det liksom viktig å aldri ha en drøm egentlig. Jeg tror bare liksom gjøre det liksom. Det har jeg lyst til, da gjør vi det og så ser vi hvordan det går. Og jeg tror liksom det der Anne og Elif den gangen. Og så var det litt med Dag også liksom. Vi har jo aldri gjort TV-serie før vi gjorde Dag liksom. Og så ble det en suksess, så kan man si ja, hvorfor ble det en suksess? Men det liksom Hva status på Dag nå? Dag nå nå solgt til remake av HBO. Ja, altså du kan si, Dag har jo hatt en lang reise, fordi, hvor skal jeg begynne igjen? Altså, vi som lager, vi produsenter, altså jeg har jo ikke noe sånn, jeg lager jo aldri tv-serier for å selge, liksom. Jeg lager tv-serier for vi har lyst til å fortelle en historie. Altså, det jo det vi driver med, jo liksom,
den delen av det. Og så fikk vi jo, så tok Espen, vi laget en trailer, fordi vi tenkte, ok, vi må ta den ned, ned til MIP da, til altså, Cannes-festivalen for, for TV-bransjen. Og så laget vi en trailer som jeg synes var helt elendig egentlig, det har jeg ikke sagt til Espen, men det var en voiceover som bare var helt forferdelig og alt det der, men tenkte jeg, ok, greit, for en gang skyld, vi bare gir det fra oss. Og så var vi der nede, og så var det jo bare umiddelbar suksess på den traileren, og det var det samme med når Lillehammer kom til Netflix da, Steven bare viste jo en trailer. Mm. Og Ted Sarando, som da sjef for content i Netflix, som Kellys boss som vi hadde før her i dag, så den, og han som alle andre, ja, fy faen, det bra, det vil jeg ha. Mm. Det handler liksom om å ha noen på toppen der, og som liksom, yes, det jeg tror på, vi kjører på. Og da skjer det sånn. Ja, mm. Og så vi jo billig, Norge jo billig land i forhold til når de kjøper fra oss, så, altså. For billig? Men det kommer, vi kommer, ta step for step, så, mm. men jeg kan komme tilbake til det, men jeg tror liksom, og så tror jeg liksom, men det handler jo også om at ting må vokse litt utifra et eller annet da, nå blir det mye på en gang, men litt tilbake til kan, bare for å ta det, og så viste vi den traileren, og så fikk vi jo masse interesser, Espen kan jo fortelle litt om det, men plutselig så bare kom det jo et ras av folk som ville liksom kjøpe Lillehammer, mm. Det er i dag, men, og da er det liksom, og vi har jo ingen erfaring med USA, whatever, så den gangen for 3 år siden så var vi veldig sånn, bare å få et salg var jo en suksess. Altså vi teppebomba jo liksom alle aviser, og, fordi vi valgte jo til slutt da, Fox Television Studios. Mm. Og nå 3 år etterpå, så det å selge liksom en rettighet, det kan alle gjøre liksom. Når man har lært seg denne bransjen og kjenne, så er liksom, och sälja en rättighet är ju liksom inte det vi önskar. Vi önskar ju få lag av det liksom. Når kan du säga alltså vad är en succé? Alltså när har en skapat en succé? Nej, jag menar ju en kan jag säga alltså en succé är ju grunden till att Bron och förbrytelsen är en succé är ju för att de är lagade i USA. Mm. De är remaker. Och någon efter vart flera säsonger, det är ju menar det som vi må. Det är varför vårt alltså jag kan bara snacka bara för mig Espen och Øystein som är på något sätt dags showrunner är ju når det blir laget, liksom. Mm. Så det er målposten, altså få det i produksjon, få det lagt, få det på TV? Ja, mm. Ja det er i min definisjon, igjen med sier som Anders, at det jeg sier og eventuelt svarer på her i dag, det er med egen erfaring, det, for jeg har ikke lest noen lærebok om dette her. Og når du snakker om pitching, Anders og Lillehammer, så er det klart det hjelper å ha Steven Van Sant som pitcher. Han kan være ganske overtalende. Ja, det også har han et navn selvfølgelig, så det hjelper. Mm. Det må jeg si i forhold til om du eller jeg skulle gjort det. Men suksess, ja, det, for 3 år siden, 4 år siden så ville jeg anse at en suksess, det var å selge en opsjon. Når man da definerer hva en opsjon er, så det er det egentlig ikke vært rart i det hele tatt sett i dag. Så det er bare en vanlig dag på jobben. Ja, så i dag så snakker man nesten ikke om å selge en opsjon. For en opsjon, det kan nesten alle gjøre i blinde. Du får $5,000. Du får $5,000 til $10,000 for en opsjon, og så sitter du der, og så kan du bare håpe på at det skjer noe i den andre enden. Der har kanskje vi funnet en litt annen... Hva gjør en for at det skal skje noe i den andre enden? Altså, hva grep tar en? Eller bare melder en seg ut og så håper at det kommer ut et The Wire eller et eller annet kunstverk i andre enden? Ja, altså det kommer an på hvilket land. Altså alle løper jo selvfølgelig først og fremst til USA, for det å få en suksess, det vil si få noe i produksjon, som vises på amerikansk TV, det er stort. Men det er også ekstremt tøft. Det er det markedet med størst konkurranse i verden. Så det er ikke alltid at man behøver å løpe til USA først. Jeg lærte meg her av en showrunner som heter James Cramer, som er mannen blant annet bak mye av eksporten av Ugly Betty. Folk flest, det vil si ikke dere som er bransjemennesker, men folk flest tror jo at Ugly Betty er amerikansk. Det er den jo ikke, vi vet at den er kolumbiansk. Dernest så tror mange at det var USA som var det første landet Ugly Betty ble reprodusert i. Det er det heller ikke. Ugly Betty ble produsert i 16 andre land før den kom til USA. Men når den da kommer til USA, så får den så stor oppmerksomhet at alt annet blir borte. Så USA er tøft, men det er selvfølgelig det man ønsker å gjøre. Vi har gjort en feil, kan du si. Tidligere gjorde vi en feil, henne vi gjør det, ved å gå da til Fox Television Studios med Dag for 3 år siden. Den ble jo ikke noe av.
Men så blir den samtidig låst da? Da blir den låst vekk i kanskje så ille som 24 måneder. Vi klarte da å overtale Fox Television Studio til å gi oss den tilbake, fordi vi forsto at den ikke ville gå noe sted. Og de var såpass hyggelige at de gjorde det, for det er ikke vanligvis at de gjør. De har en opsjon til å fornye. Så de kunne ha sittet med Dag som hyllevarmer i USA i 2 år. Det gjorde de heldigvis ikke, så den fikk jo et nytt liv. Men da tenkte vi alternativt, det vil si gå andre veier, andre land, før USA. Og det har vi gjort. Kan komme litt tilbake til det, men da har plutselig USA våknet veldig igjen. Men du kan si at det som er komplisert er jo at når man dykker inn i den verden der, så som på hvert fall for meg og Øystein da, har vært veldig viktig, er jo at vi har jo, altså, at Dag går opp i USA i seg selv, det neste steget vårt at vi vil jo gjøre Dag i USA. Altså, kan vi være involvert på et eller annet nivå? Fordi det som skjedde med Dag den gangen, at ikke sant, de velger jo da Fox Television Studios i ettertid, for de gjorde det Killing, så skjer man at ja, men det er jo akkurat samme produksjonsselskap som hvilket som helst produksjonsselskap i Norge, av de store. Og de igjen, selv om det er en del av Fox-systemet, må gå ut og pakke det, som vi kaller det. Ikke sant? De pakker det gjerne med noe, enten med noen skuespillere, eller med en showrunner. Er alle familiære med en showrunner? Altså det jeg kan si at på TV, så, for de som ikke vet det, så er showrunner er ofte de, kort fortalt, du er manusforfatter, men du har samtidig den kreative kontrollen. Altså, du bestemmer over regissøren. Regissøren er på en måte på TV-serier ofte hyret på, og skal utføre det som er manus. Showrunneren er den som har oversikten over hele forløpet til en TV-serie, alle episoder, og er også den som til syvende og siste ansvarer for klipp og kameraarbeid og alt, også, som har det overordnet final cut. Og det som skjer er at når vi kom til Fox Television Studios, så er jo akkurat de valgte da en produsent. Altså vi kom via noen kontakter vi hadde. De putta på en mann som heter Cary Broca, som for mange av dere som er i filmhistorien, han produserte The Player og Shortcuts, som er en av mine favoritter for lange tilbake. Han hadde en sånn first look deal med Fox Television. Det betyr at Fox da hadde første retten til å titte på det han kom med. De likte Dag, og så pakka han på en showrunner. Og vi har jo prøvd å spørre Fox etter hvert, er liksom, ja, men når de da går til HBO og FX, Showtime og alle de der kabelselskapene, for vi ser på Dag mer som en kabelserie enn kanskje for en nasjonal TV, liksom, public. Så vet jo ikke vi om den showrunneren de valgte er riktig mann. Fordi det er jo sånn når det enten når du går til TV2 eller NRK eller TV Norge, så har jo dine sine favorittregissører, favorittmanusfattere, hvem er det de tror på kan få det prosjektet her gjennom sitt system. Så det vi lærte da, helt kort fortalt, er jo bare at det er akkurat som i Norge, bare 10 ganger større, og nedslagsfeltet er så større, ikke sant? Så derfor så neste gang, og så har du, nå snakker jeg mye, men det er jo greit det, det som skjer er at du, når du har en suksess da, som Rubicon for eksempel med Lillehammer, og sånn som vi har med Dag, så har du et vindu. Nå er det vinduet der. Og det som skjedde etter Fox, så var det dødt. Ja. Da begynner du på nytt igjen, som utlending. Da er det, ikke sant? Før noen reoppdaget Dag for et år siden igjen, og da mye større. Ikke sant? Fordi at det som skjedde på den tiden vi var med Fox Television Studios, det vet du etterpå, var jo at Charlie Sheen hadde jo en annen serie, en terapiscene, altså en serie, som han skulle komme med, og ingen turte da å kjøpe Dag. Fordi det hadde og In Treatment hadde akkurat lagt ned. Så det er jækla mye politikk her også. Hva er det, altså akkurat sånn som her, hva er det vi skal ha nå? Hva er det som er i tida? Hva er det som kommer om et år? For det tar jo gjerne et år å lage en serie, 2 år å utvikle. Så man, plutselig så er det jo akkurat den der samme politikken som her. Så det vi på en måte, når Dag på en måte fikk en fornyet interesse, så har vi sagt at, og det eneste dere som kreative mennesker kan gjøre, for at vi ble liksom fortalt fra begynnelsen av at å herregud, Fox liksom, ja, bare skriv under her. Nei, skriv under her? Altså, du får jo sånne kontrakter som er sånn, ikke sant? Er det det du også får når du bestiller abonnement på Netflix og iTunes og sånt? Ja, ja. Og så er det sånn, så det eneste du kan gjøre som, og folk ble, de ble ganske sure på oss etter hvert, fordi at de skjønte ikke hvorfor vi nordmenn liksom ikke vil skrive under, liksom. Og det vi lærte er at hvis de da følte at vi var bråkmakere, så ville de ha close, da ville jeg, ok, greit, det er ikke interessant. Men de holdt ut en måned med oss, og da skjønte vi at vi virkelig var interessert.
Ja. Så til slutt måtte vi holde ut 3 måneder før vi closed den dealen. Og det eneste vi bestemte oss for, vi som altså jeg og Paul og Øystein som eier på med Kristoffer, skrev, ok, hva var viktig for oss da? Når vi selger det i dag, hva viktig for oss? Det var det eneste på en måte vi hadde. Og hvis ikke de kriteriene ble oppfylt, så droppet vi hele Fox hvis det var om å gjøre. Fordi at hvis ikke så er det liksom, det som Espen sier, du skriver under papir og $5,000 og du tjener jo ikke noen penger før hvis det går i det som vi kaller syndicate, ikke sant? Så der du lager 60-100 episoder, da kan du pensjonere det. Men altså 80% av det som lages på nasjonal TV i USA blir jo tatt av før en sesong over. Mm. Men altså, angående ting som, vi snakket litt om ting som var i tiden, og det som da veldig på et sånn underlig vis har blitt veldig i tiden her hjemme, er jo ting som du sitter og koker med oppe på Minde på NRK Hordaland, Rune. Jeg må si at jeg tenker at sakte TV må være et av de rareste TV-fenomenene sånn, i verden. Ja, sikkert, stemmer sikkert. Har dere et sånn kontrollrom der dere sitter oppe og må tenke og klekke ut sånn, ok, hva er det rareste man kan finne på nå? Ja, i hvert fall en sandkasse, eller noe som ligner på det. Men nei, det er klart det å på en måte, det å ikke lage en kopi av forrige, men stadig på en måte pushe den grensen litt, det er jo viktig. Så kanskje ikke en sånn mission control, men det er masse, det er utrolig moro å jobbe med det da. Og det har fått veldig masse oppmerksomhet internasjonalt, og er vel nå i ferd med å bli solgt? Ja. Men kan vi bare spole litt tilbake og så altså, hvordan startet dette her utenlandseventyret for sakte TV? Altså, hva gjorde at det gikk fra å være nasjonalt til at folk der ute ble interessert? Nei, akkurat hvor tid det begynte, jeg husker, området rundt Hurtigruten, litt Bergensbane, men så Hurtigruten, da tok det ganske bra av, sånn medieomtale-messig. Sånn at, ute i verden, og etter det, altså folk, eller journalister ringer jo stadig, det er par henvendelser i vekene, sånn cirka, fra en eller annen plass i verden. Fremdeles? Som, ja. Som handler om, altså både Hurtigruten, og noen har ikke hørt om damen, hørt om strikking, og noen har hørt om V, og noen har hørt om Bergensbanen, noen har hørt om årebrott og sånt. Sånn at det er utrolig hvordan det er der har på en måte hele tiden bare spredt seg rundt omkring da, og fra land til land og sånt. Og BBC har vært der en serien for å lage TV-innslag, og x antall radiostasjoner, og det er Al Jazeera, og det er CNN et par ganger, og det er masse, og ikke minst sånn gøyere satire. Ja, for vi har jeg tror vi har et klipp fra Colbert Report her, hvis vi kan få opp det. Ja, det er jo fantastisk med sånne greier, at Jimmy Kimmel hadde noe på strikkingen. Og så er det jo da sånn at når, altså der førte jo til, VKL førte jo til helsiden New York Times, blant annet. Og så når da Wall Street Journal ringer for cirka et år siden og sier at hei, vi vil gjerne lage et førstesideoppslag om sakte TV. Hvis vi får eksklusiv rett til å vite hva blir det neste. Og jeg bare, hæ? Wall Street ringer for å ha eksklusive rettigheter til neste sakte TV. Ja, ja. Jeg så ikke den komme. Og de fikk strikkingen også, og da var de super happy. Litt så, av en kioskvelt der. Ja, vanvittig. Men de også fokuserte de egentlig mest på laksefiske som man laget 2 år tidligere. Men altså, jeg tror alt dette her, på en måte den bøssen der da, det er på en måte også en slags eksport i form av, som ikke sånn sett gir noe konkret noe penger tilbake, og så tror jeg ikke noe business i det, men det er altså definitivt noe som tror jeg gjorde da, DRG måtte ønske å plukke dette opp da, og på en måte prøve å lage et... Hvor kom det inn i bildet? Altså, hva gjorde han? For det er jo hyggelig med liksom å være på Colbert Show. Ja. Gratulerer med den. Og, altså, men det er jo ikke du kan ikke betale regninger med oppslag hos Colbert. Altså, hvor går det ifra profilering, aktig reklame, til at det faktisk kan bli salg av det? Nei, så du har jo mer samarbeid med DRG som selger NRK sin format. Og så og da er det et sånt årlig sånn her pitchemøte. De kommer til Oslo, og så blir det samlet en del sånn, hva skal jeg si, potensielle prosjekt.
Så det blir pitchet der. Og så gir de en sånn der utvalg etter da. Og vi var pitchet dette der i juni i fjor. Og så etterpå, ja, dette har vi veldig lyst på. Og veldig lyst på som en sånn der, hva skal jeg si, sånn siste side i katalogen, en sånn, now for something completely different. Altså, i, på en måte, i skogen og alt det andre, så på en måte litt mer sånn, hva skal jeg si, vanlige ting. Så tror jeg de var veldig på jakt etter noe som var veldig annerledes. Men så er det samtidig et steg fra da til å... og så, skal de, og så skulle de da på en måte få dette... for resten av kontoret og resten av salgsapparatet forstå dette her. Så vi måtte komme til London for å hva skal jeg si, repitche det for hele kontoret der, inkludert CEO-en og hele kosmineriet. Og drar igjennom presentasjonen, så forstår vi til historien om sakte TV i Norge, alle prosjektene og hvordan slottet og sånt. Og det er jo på en måte det som er det tydeligste språket å snakke er opp mot markedsandeler og sånt. Ikke sant? Du sier at Hurtigruten hadde 36% markedsandel over 5,5 døgn, og på NRK 2 som vanligvis har 5%, så er det et språk de forstår. Mm-hmm. Også, internasjonalt språk, det er veldig internasjonalt. Og så... og vi hadde fått laget en sånn stilig, flott sånn salgspromo, sånn som salgspromo skal lages. Men det er jo veldig sånn kjappe, så du får ikke noe sånn, skal jeg si, veldig sånn sakte TV-følelse av å se på den. Nei, for så, promo går jo relativt kjapt. Ja, det er veldig. Så, når vi drog opp da en annen video og viste, så kan vi kanskje legge den ut over den vi så så vidt. Ja, det... Dette er fra sommerbåten på vei sørover, på vei ut av Tjeldsund, er det vel sånn cirka, i Nordland. Tok meg opp denne her, og bare spilte den. Og her er det jo sånn da, skal jeg kommentere oi, litt grann, kanskje. Oi, dempet belysning. Ja, du kommenterer. Litt dempet belysning, fint. Litt sånn, ja. Dette gikk rett hjem. Dette gikk rett og slett rett hjem. Det du ser her nå, det er jo en fantastisk historie egentlig. Det er et langt klipp på 8 minutter dette her, som var sånn, gikk direkte sånn på TV på NRK 1 i sommer. Kuen går der, bort til gjæret, stopp opp litt grann. Men hva gjør kuen videre? Først er du ikke interessert i det hele tatt, men du først er kommet litt inn i det, så blir det plutselig en historie. Så noen kan følge med på det. Man har tid til dette, men ikke det? Det er sånn sakte mediedagene til neste år. Ja, ja. Nei, og så... Og det var når... og da, når vi viste den, da tente han CEO-en Jeremy Fox i DRG. Det! Da kom han, nå våkna han skikkelig. Nå skjønte han hva dette var for noe. Så det handler veldig mye om, tror jeg, først for deg å skjønne hva dette var. Så når vi da fikk en e-post fra han dagen etterpå. I have been thinking the damn cow kept me awake. Så kom hele listen. Nå skal vi gjøre sånn, skal vi gjøre sånn, skal vi gjøre sånn, skal vi gjøre sånn. Snakke med den i kan, og sånn og sånn. Og det var en plan som ble lagt som nesten ble fulgt, sånn at når dette ble presentert i Cannes, så... Hva da var det Katy Perry? Ja, ja. Det var altså, Katy Perry sto på Endemol sin stand der, glittret, og så sto Miss World på DRG sin stand, faktisk, nykåret Miss World. Og så var det Hurtigruten minutt for minutt imellom. På en skjerm, faktisk gjennom hele festivalet, hele konferansen, så den gikk hele, i sin helhet. Så det var en sånn rar greie å komme dit, altså inn i Cannes, inn i den speeddatingsverdenen. Og så med noe sånn som dette, som er på en måte så odde, så annerledes. Men det er jo på en måte nettopp derfor, tror jeg, at det slår an. Så nå har den kuen gått opp til treet der. Og nå blir det spennende, hva gjør den etterpå? Så... Har du gjort noen research-samtale med kuo før dere begynner? Dette var planlagt, ja. Dette er skriptet. Nei, men det, på en måte, det at det er så annerledes, det tror jeg gjør at det er veldig. Det er på en måte grunnen til at DRG vil ha det i katalogen sin. Og så er det også derfor det på en måte får oppmerksomhet da,
i hos andre produksjonsselskap. Men en ting jeg lurer på, det gjelder jo egentlig for alle tre her som jobber med forskjellige prosjekt som har oppnådd en eller annen form for suksess, i hvert fall fått nådd ut til til et utenlands eller utenlands bransje. Endrer måten en jobber på? Altså da at en da setter seg ned og skal finne på nye konsept, for sakte TV eller skrive nye serier eller jobbe med sånne ting. Tenker en annerledes når en vet at det mulig å få napp der ute? Ikke for, altså ikke for vår del, men på en måte holder på litt i vår andedam i forhold til de tingene som vi produserer, er jo for et norsk publikum. Sånn at den der, den biten, den verden der ute i forhold til dette her, er en sånn der, ikke en del av vår, på noen måte, den del av vår finansieringsplan eller på noen som helst måte sånt. Det er en sånn gøy greie som, som foregår der. Men hvis du får solgt den nok, så kan det være med å slippe lisensen om noen år. Ja, da tror jeg du skal selge veldig godt. Altså, vi alle mennesker jo forfengelige og trenger oppmerksomhet. Alle som en. Og det tror jeg litt sånn viktig, at du får litt sånn selvtillit gjennom det, da. Jeg tenker sånn som dere også. Jeg følte nesten hele sendingen, satt og jobbet og så på den der sendingen med båten og sånt, og dro med Hurtigruta faktisk etterpå sommeren etter, eller det samme sommer. Og det som litt morsomt jo at, at det klart det gir jo sånn som det sikkert internt, så gir du på en måte deg en styrke til kanskje gjøre enda mer av det gale, ikke sant? Man sitter kanskje i en krok og er litt sær og har noen ideer. Eller synge salmebok og sånn. Ja, hva som helst, men det litt sånn, ja, ja, men det gjelder for oss også, så det på en måte, vi har jo noen mål, liksom. Å få lage, vi har jo noen mål å, å komme dit hen og få, faktisk få lage det jeg mener helt genint amerikanske fiksjonsfilmer som vi et stykke unna i Norge. Her i Norge vi veldig redde fremdeles. Vi redde for alt, vi redde for, ja, vi kan ikke gjøre sånn, vi kan ikke gjøre sånn, nei, å nei, sånn kan vi ikke gjøre. Og da støtter vi det, og så gjør vi sånn, så støtter vi det. Det er akkurat det Dag var, for eksempel. Jeg vil bare si en ting. Vi solgte det til, vi solgte jo Dag til remake til Frankrike, og så sier han ene produsenten, å ja, kjempebra, bla bla, å, men vi kan ikke gjøre det kristne greia dere har i dag. Fordi det, og da kommer katolikene i USA, de kommer, nei, Frankrike, og bare, ikke sant? Ja, men det er akkurat det som er suksessen. Og vi hadde telefonvakter i sesong 2, så hadde vi der muslimske greia. Med Charlotte Frogner som var i en burka og sånt, vi faktisk glemte på kontoret, vi ble litt skvetten, hun satt der, og vi så ikke. Men det er bare at vi hadde telefonvakter, vi hadde liksom, vi var faktisk forberedt på fatwa, helt seriøst, vi var, altså, ingenting. Og det pushet de grensene, til å lage enda bedre dramaer, fordi vi snakker jo veldig mye om Breaking Bad og House of Cards og alle de der, og Walking Dead, men vi får jo ikke lov til å lage det i Norge. Fordi det for skummelt, og nei, det noe de amerikanere holdt med. Det jo vårt naive, våte mål, er å komme dit. Hvorfor kan ikke vi lage House of Cards? Vi kan lage House of Cards. Vi lager jo Lillehammer. Kjøp på Lillehammer, ikke sant? Jo, og jeg bare vil si en ting. House of Cards er jo remake. Lillehammer er jo totalt originalt. Dag og og ditt prosjekt, ikke sant? Det er jo det som jeg, og derfor tror jeg de ser på også. Vi driver jo ikke å remake. Rune? Ja, nei, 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 altså, vi har en strategi med dette formatet salg i NRK, som Ole Hedman og Ivar Ragne Jensen har utviklet. Ivar Ragne som sitter der, som for så vidt er den som har regi på kuen. Som handler om først og fremst å benchmarka, kan si, innovasjonen vår internasjonalt. Og så handler det om den interne stoltheten. Og så, hvis det blir noen penger ut av det, så går det tilbake til utvikling av nye ting. Så det er på en måte det er målene med å gjøre dette her, sånn, sånn fra vår side. Sånn på en måte, og det tror jeg absolutt er, det er jo sånn der, altså, for vår del i forhold til sakte verden, så er det vel så gøy om det, altså det er gøy hvis det blir solgt, og det er også en god historie hvis det ikke blir. Så det er litt sånn der, du har stått på stand ved siden av Katy Perry. Ja, vi har gjort, fått gjort det, og du er fornøyd. Nei, men det er, det er jo neste gang å ha med Katy Perry, med den kua. Og jeg er helt seriøs. Det er jo det som er målet, ikke sant? Det å komme seg der ute og på en måte neste gang få gjøre ting som, ja. Men vi skal straks åpne for litt spørsmål fra, fra salen, hvis noen har noe. Men før da, så tenker jeg, Espen, hvor ser du norsk TV-eksport om 5 år? Ja, den glasskula har ikke jeg, men vi på Nordic World har i hvert fall et hårete mål, som vi kan kalle det. Det er vel kommet fra Ingebrigtsen Jensen en gang i tiden. Om at en suksess nå, det er å faktisk gå til syndication i USA.
Som inkluderer da? Som inkluderer da et eller annet sted mellom 60 og 100 episoder av noe som vi har klart å selge dit. Og da går det syndication som betyr at du går ut på alle lokalstasjoner? Ja, da spres den rundt på alle lokalstasjoner. Og så tjener den helt enormt masse penger? Det er helt sinnssykt, ja. Mm. Det er det neste målet. Hva skal den gjøre for å komme der? Fortsett å gjøre det man gjør akkurat nå i Norge. Mm. Er vi på vei inn i en gullalder? Jeg tror det. Mm. Det er... Igjen så må vi takke våre svenske og danske kollegaer og brødre og søsteren for å ha gått opp løypa. Men nå er det litt Norges tur. Mm. Føler jeg helt klart, og det gjelder både på scripted og non-scripted. Men da må vi ha en regjering da. Sånn. Mm. Det var det nok for regjeringen som skrudde ned mikrofonen din. men hva tenker du om det, Anders? Altså, ser du for deg at du om 5 år er executive producer for et show på HBO? Ja, men som utvikler i Norge? Ja, men jeg tror at om 5 år så vil jeg at vi lager serie for HBO her. Mm. Jeg kan ikke si så mye nå, men vi gjør noen grep nå. Jo, se noe. Men vi har jo liksom visket, vi driver jo med Lillehammer, så driver vi jo visket ut grenser liksom. Og vi gjør det med sesong 3 også. Men hva grenser visker du? Nei, det vil jeg ikke si noe, men det er liksom, det får skje noe i oktober, men vi driver og visker ut noen grenser som gjør at du kan egentlig for så vidt produsere hvor som helst i hele verden. Vi, sånn som med Lillehammer i fjor, så produserte vi jo i New York. Det gikk fint det. Med norske skuespillere. Og så jeg tror liksom, hvis på en måte... Og det vi er veldig flinke til Norge i dag, det vi har jo veldig høye lønninger, og derfor er vi veldig effektive. Så jeg tror på en måte at det å viske ut den der kreative verden, uansett hvor du er i verden, der tror jeg håper at vi om 5 år. At HBO, de kan gjøre HBO-serier her. Vi kan lage liksom... amerikanske tv-serier i Norden, og vi kan lage norske tv-serier i USA, altså, og kanskje blande sammen som det unike konseptet Lillehammer er, for eksempel. Mm. Er det noen, for en gang skyld, i en norsk debattsal som har noe å spørre om? Jeg mulig å få litt lyd, jeg ser nesten ingenting her. Nei, det var en vanlig prosedyre da. Hva sa du? Nei, jeg kan jo si det at altså, i forhold til akkurat salget av sakte TV til, så er det på en måte USA som ligger og hva skal jeg si, først i rekken til å kanskje produsere noe da. Hvor er status? Hva er status der? Nei, altså det er jo da en opsjon som ikke er så mye verdt, ifølge Espen, som er veldig gøy for oss da. Som er solgt til LMNO, som er et produksjonsselskap i Los Angeles, som da produserer dokusåpe med Pamela Anderson. Så Pamela Anderson minutt for minutt? Ja, kanskje da. Og han, sjefen her, sier at dette her er sannsynlig, det er enten det beste eller det verste som har skjedd i min karriere. Det har du. Det var et, jeg så ikke den komme heller, at det bildet, altså dette er ett bilde, som plutselig lå på nettet når vi kjente at det var solgt opsjonen til USA da. Kombinasjonen Rebecca, som er vår programleder for strikkekveld og vekveld, og 18.14 på 24 timer, som begynner klokka 6 i kveld. Mm. Satt sammen med Pamela Anderson, den var ny. Men altså er det enten det beste eller det verste som har skjedd i min karriere, det er enten slow or go home. Så han tror jeg, han, det liksom det han er for øyeblikket. Han, men hva blir det? Blir det samme type TV da, altså sånn 24 timers TV, eller blir det tweaker på det gjort amerikanske driver, 24 minutter kanskje da? Ja. Nei, jeg håper da at de våger å ta den ut. Det er jo det som er på en måte greien i dette her, er å gjøre noe som er helt annerledes. Hvis du gjør noe som ligner på vanlig TV, så blir det ikke det samme. Så det er en del sånne der, tror jeg, kriterier som må til for at det skal funke. Da må de komme seg rundt noen sånne reklamegreier, de må overbevise noen kanalsjefer og litt sånn forskjellig. Men når det ble kjent at de hadde kjøpt opsjonen, så fikk de jo massiv mediedekning der borte. Good Morning America var de på overalt. For at jeg hadde kjøpt opsjon på et norsk format. Det er jo litt interessant. Mm. Og da tok jo alle kanalene kontakt, og inviterte de på pitching. Så jeg har vært rundt omkring på masse store networks og pitchet dette her, så det gjenstår det å se hvordan det går da. Men det er jo artig å følge med på og se om det blir noe eller ikke. Men det er jo mye strategi i det, for det er klart at når de får laget av Slow TV i USA, som Espen sier med Ugly Betty, så har du hele resten av verden. Mm.
Ja, du åpner... Det litt sånn ketchup-effekt. Mm. Vi skal avslutte med en... Ja, det var et spørsmål, ja. Fantastisk. Er den på? Yes. Ok. Liv Evian Vesterås, jeg lurer på når det gjelder Slow TV. Var utgangspunktet noens bare en god idé, eller var det basert på en eller annen innsikt om hva folk egentlig lengta etter? Det var et innfall. Det var ingen analyse som lå i botten om at nå trengte folk en 7 timer 14 minutter lang togtur. Det var det overhovedet ikke. Det var en Bergensbane 100 år i 2009. Det 5 år siden i dag. Og så var det på en måte en summen av flere ting. Vi holdt på med et par vanlige dokumentarer om Bergensbane. Hadde masse arkivmateriale og masse arkivmateriale til overs. Og så kombinert med folk som hadde vært i lukke, og folk som hadde sett på tysk TV på nattestid, der det da blant annet går, har gått sånne utdrag, redigerte utdrag av Bonn Frankfurt og sånt, altså tog-TV. Så kombinasjonen av alt da var bare at noen bare sa at hadde vært dritkult og så filmet hele turen, sendt alt sammen. Og så brukte det som en ramme til å fortelle historien om Bergensbanen. Og da, så det var det startet i kantino på NRK på Minde. Ja, og så traff det på en måte en eller annen... Traff noe. Et eller annet behov som var der. Ja. Men har en da analysert da i ettertid hva det var som funket? Ja, det er det mange som har gjort. Og det tror jeg er veldig sammensatt hva det var som gjorde det. Jeg tror det at det var så annerledes, det i seg selv. En av grunnene, det at det gikk, det hadde en kan si, hypnotisk effekt, akkurat den toggreien da. Det var et sånt, hva skal jeg si, å reise i seg selv, mange forhold til da, altså historien der, tognørder er det en god del av, betydelig flere enn det vi tror. Men mange, så det mange grunner til at det er veldig sammensatt i eldre og yngre. Og, ja. Folk vil jo at det skal skje noe hele tiden, men det gjør jo det. Skjer noe hele tiden. Ja, men det, ikke sant? Ja, båten går sent, toget går i en fart, men det skjer jo noe rundt hele tiden. Mm. Det tror jeg litt av det interessante, at det er, og at man kan komme og gå selv. Ja, og det er jo derfor vi kan sette i gang med hurtigruten minutt for minutt i 5,5 døgn, med ei av 4 sider som kjøreplan. Det var kjøreplanen på hurtigruten. Og det var egentlig den første timen, for da skulle vi innom NRK1 og sånt, det var bare stress. Så en gang var ferdig med den, bare la den vekk, og så kjørte minutt for minutt modus. Men vi visste da at hele tiden så var noe nytt. Hele tiden noe nytt som skjedde, eller noe nytt i bildet, eller var bevegelse, så selv om det er eksakte. Et spørsmål til, ja. Tror du at noe av suksessen også handler om at folk møtte opp på stasjonene, på, eller hurtigrute på kaiene, og at hele det plutselig handlet om en slags lokal-TV? Der og da, at folk kjente seg igjen, at de kunne snakke om hva det der. Ja, definitivt. Jeg tror den der event-greien i Hurtigruten, det at det var live, at folk hadde muligheten til å vinke programmet mens de for forbi og sånt, det tror jeg hadde det at de bygde på seg, både, var stort både for de som var der, og så tror jeg det var gjorde noe og måtte forsterke det der med at det faktisk skjedde. Skjedde masse, og så sikkert delt publikum i forhold til om det ble for mye sånt, og for lite natur, og for mye, og for mye musikk, og for lite prat, eller for mye prat, eller for, ja. Det var godt vær. Mm. Hele turen. Mm. Vi skal avslutte med... Jeg fikk så kjeft i går når jeg gikk over 10 år, skjønner du? Ja, 3 minutter. Tid er relativt. Hvor langt er det siste klippet, da? Okay. Ja. Hei. Kjør på. Oi. Hallo. Ja, Gard Mortensen fra Rubicon. Du, jeg lurer på, når du har et sånt format som Sakte TV, og det er jo helt naturlig at det sendes på NRK, og ikke på TV3 eller Max, og du skal eksportere det til et annet land. Altså, hva slags type kanal er det som kan potensielt sende det i USA? Altså, jeg kjenner ikke kanalmarkedet der godt. Men har man sånne type kanaler som så naturlig passer til det formatet?
Ja, jeg tror definitivt at dette kan passe fint på National Geographic-nettverket, Travel Channel-nettverket. Og altså det kommersielle kanaler, jeg tror det absolutt mulig å få det til. Og de har jo flere kanaler, så du ikke nødt for nødvendigvis å sende det på hovedkanalen, men jeg må i hvert fall bare, hva skal jeg si, prøve å komme seg unna den der litt sånne safe tanken om å sende det på web. Kan du faktisk nevne at National Geographic i år, under årets Superbowl, så viste jo National Geographic bare bilder av en gullfiskbolle i 5 timer. For de skjønte at her er ikke noe vits, det er ingen som kommer til å se på oss, uansett hva vi er. Så når det er Superbowl, da kjører vi gullfisk. Så de har faktisk kjørt et slags slow TV allerede på National Geographic. Så var det flere... Var du fornøyd, Gard, eller? Jo, helt greit svar det, altså. Ja. Og så vil jeg takke for at jeg ble holdt våken i Bø i Vesterålen for 2-3 år siden. Jeg var på TV-opptak, da kom det og var et helvete med denne båten. Ingen sak. Da skal vi vise et faktisk veldig eksklusivt klipp. Er det du som har det med, Espen, eller var det? Ja. Et klipp som vi har fått streng beskjed om å slette etterpå, for man har ikke lov til å legge ut på nett eller noe som helst. Forklar. Ja, de som ser det må jo dø. Ja, ja, ja. Ja, nei, altså, for det første så må jeg si at veldig kort erfaringen vår nå så langt, det er at når vi reiser til Cannes og skal begynne å pitche nye ting, og vi har gjerne med oss en 2, 3, 4, 5, 6 nye ting, gjerne da det som lages mye, utvikles mye her i Norden, det er jo faktaunderholdning, eller underholdning med mening. Det vi skal se nå er et eksempel på det. Men det er nesten aldri de ideene og formatene som vi tror skal selge mest, som faktisk gjør det. Og det er jo like artig hver gang. Hva er det mest overraskende du har solgt? Altså, overraskende. Vi har jo et format som heter Gøy på landet, som vi hadde tenkt å kalle akkurat det sånn oversatt til engelsk, men det solgte vel egentlig fordi at, mye fordi det er et godt format selvfølgelig, med en god idé, men navnet vi brukte på engelsk gjorde at det tok litt mer av enn det vi trodde. Babes on the bus. Det var litt overraskende, faktisk. Men det vi nå skal se, det er jo da et format med mening, som vi sier det sånn, underholdningsformat med mening. Det er utviklet av TV2 i samarbeid, eller det er utviklet av Gry Winther i samarbeid med TV2, og heter Til bords med fienden. Det er jo da laget i 8 episoder for TV2, men vi har også solgt opsjoner til England, Kanada, Tyskland, og nå også i USA. Og det er laget en pilot som ble laget for Travel Channel. Det ble redigert ut en veldig grov 20 minutter for Travel Channel ut fra piloten. Og så hadde vi forventet at de skulle liksom vente og få litt kommentarer, og skulle redigere ferdig. Det gjorde de ikke. De ringte tvert tilbake igjen til produksjonsselskapet, som da har kjøpt formatet av oss i New York, og bestilte 13 episoder. Så nå skal vi få se den offisielle interne Travel Channel-traileren på den amerikanske utgaven av Til bords med fienden. I tillegg så kan man jo da nevne at Gry Winther er produsent for dette. Nydelig, gratulerer. Da sier jeg takk til Espen Huseby, Anders Tangen og Rune Møklebust for denne timen her. Og så snakkes vi om 5 år, hvis dere kan komme hjem fra USA med Slow TV og HBO credentials og hva det måtte være. Tusen takk for i dag. Lykke til videre på mediedagene.